Rune og jeg er opptatt av arkitektur, design, ting som er litt moderne, interiør. Vi har jo ikke så veldig moderne hjem, så nå mens Rune vekket, så tenkte jeg skulle overraske han. Prøve å modernisere det litt, få til et takvindu. Derfor har jeg fått tak i Roar, sendt han opp på loftet. Er det noen muligheter for et takvindu der oppe, eller? Ja, det gjør faktisk det. Ja. Det ser bra ut. Men jeg tror vi må bruke sprengstoff. Ja, da håpte du skulle si. Nå har vi ambolten her, og da tar vi den ambolten som er øverst, sprenger den gjennom taket, og ordner et fint hull til et takvindu. Med samme. Planen din er at den skal gå gjennom to solide tak og ut i fri luft. Nei, men vi fyller på, vi. Vi satser på det. Halv kilo med krutt. Ja, og så vil vi ha lunta nedi. Akkurat der? Ja. Så jeg stopper. Og nå er det røykingforbudt, altså. Ja. Ikke snubbel. Oi, shit, altså. Dette blir heftig. Ja. Jeg misunner ikke han fotografen som sitter der borte med min. Pytt, pytt. Vi har flere av deg. Og da har vi lunta klar. Syk måte å ta kunde på. Er du klar? Ja. Yes. Hohei! Strålig å ta dagslyset inn.